Hei sammen alle sammen, og velkommen til en ny video! Så, først så må jeg bare si at ja, den mikrofonen kommer til å stå sånn her, fordi jeg I am a mess, you know. Og jeg veldig dårlig til å liksom, ja, gjøre alt det her med YouTube egentlig. Why am I even a YouTuber? I don't fucking know. Det går ikke an å skjule den når jeg sitter på et bord. Det det jeg skal nå. Så det vi skal i denne videoen, det å teste masse asiatisk godteri som jeg har funnet i den asiatiske butikken i Tønsberg. Og egentlig, en liten sånn backstory det at jeg har allerede filmet denne videoen for over et år siden, snart to, med venninna mi Sille. Men den videoen ble så jævlig revva i kvalitet. Det ble liksom dårlig lyd, alt. Så jeg har egentlig bare drøya å gjøre den på nytt, fordi at jeg gidder liksom ikke å bruke så mye penger på ting jeg ikke liker. Men nå har jeg plukket ting som jeg ikke har smakt før, så jeg unngikk det vi kjøpte sist da. Om det er i mening. Men det en ting jeg har smakt før, og det de her. Disse leskene. Eller hva det heter. Carbonated soft drink. Jeg har prøvd en sånn her før, men ikke de her smakene. Så det her blir veldig gøy. Og jeg vet at det sykt mange på TikTok for eksempel som drikker den her. Den blå. Og jeg hadde med sånn her i min ASMA. Og først og fremst, om du ikke har abonnert på kanalen min, eller ikke har trykket på bjella. What the fuck are you doing here? Neida. Hvis ikke du har gjort det, så det veldig enkelt. Hvis den abonner-knappen din rød, så trykker du på den så den blir grå. Altså, hvis du vil følge meg da, så klart. Det liksom... Det kanskje ikke alle som egentlig har lyst til å følge meg, og... You know, men hvis du vil, trykk på linken, altså det skit nice. Og jeg ser litt ut som en gutt i dag, men I don't give a fuck. Jeg gidder ikke å sminke meg og sånt for en video, fordi dere har sett meg så mye uten sminke, og jeg komfortabel, så why not? Så jeg har vært å handle her, en svær pose med masse skit og nice greier. Så jeg tenkte vi egentlig bare skal, ja, jeg kan jo vise først hva jeg kjøpte da. Cassava chips. Sjøgress, for det var ikke mer asiatisk enn sjøgress, tenker jeg da. Dette sykt, sykt, sykt gøy. Jeg har kjøpt masse gelé, for jeg vet at dette sykt populært på TikTok. Gelé og sånne man biter i. Jeg fant ikke de man biter i dessverre, men jeg har masse forskjellige geléer her. Så vi skal smake på de. Og så enda mer gelé. Dette sånne jelly straws. I'm so excited for this, you know. Så har jeg green tea mochi. Han i butikken sa at han elsket den her. Og man trengte ikke å legge den i fryser eller noen ting, så det veldig gøy. Disse her har jeg jo smakt før, men jeg elsker de så mye at jeg måtte bare late som at jeg ikke har smakt det på. Men det pretzel sticks med sjokolade på. Jeg vokste jo opp med naboen min, som ble min beste venn. Har en mamma fra Filippine, og hun hadde alltid masse sånne. Og jeg fikk smake masse sånn filippinsk mat og sånn vårruller. Vårruller veldig... Det har du aldri smakt før, liksom. Så det siste jeg har spicy Korean chicken biscuit sticks. Så da det bare å bestemme seg for hva man skal smake på her, da. Hva skal man ta først, liksom? Men jeg tenker vi kan starte med cassava chips. Det black pepper smak. Hva cassava chips? Det lagd fra en rot av en eksotisk tropikal plante. Du, asiatisk butikk, hva det her for noe? Her starter det. Du lukker opp, og så det seriøst så... Men ja, ja. De ser veldig sånn rar ut. Du ser at det ikke potetchips, liksom. Hva smaker da? Interesting. Det så vanskelig å gi noe, hva skal jeg si? De her mye mer, de her glutenfrie, og så det mye mer sunnere fordi det ikke ja, vanlige chips. Jeg vet ikke, de her mye tynnere og lighter. Jeg vet liksom ikke helt, fordi det smaker ikke så mye forskjell fra poteta. Altså, man smaker ikke at det en rot i stedet for, men det ikke så mye smak ved siden av da. Hvis du skjønner, det ikke så mye peppersmak, det ikke så mye saltsmak. Det veldig sånn, det smaker veldig sunt. Jeg har ikke noe mot det, for jeg elsker jo alt som har med potetgull å gjøre og sånn. Hvis jeg skal gi et ternekast, så vil jeg kanskje gi den ternekast 3, for den var ikke sånn super impressive. Men jeg hadde jo ikke kjøpt den igjen, men det ikke sånn at jeg spyr den heller. Ok, vi kan ta sånn her da, disse sticksa. Bare for hvis ingen av dere vet hva det Jeg har mensen også nå, som betyr at det veldig bra at jeg har masse godteri. Så det her at det sånne på en måte saltstenger dyppet i sjokolade, og de her hadde sykt mye sjokolade på seg som var dritbra.
Det er som en saltstang, bare ikke ordentlig saltstang. Denne her er sånn, smaker litt annerledes, men sammenlignet da. Og så er det sjokolade, og det er sånn, fy faen, det her er godt. Bless you, Asia. Den her får 6. Tenk av 6. Jeg tenkte jeg blir skikkelig tørr i munnen der, så jeg må ha noe ved siden av å drikke. Og da har vi jo disse to her. Og jeg elsker det, fordi at det er en softdrink, altså en brus slags. Og den her heter Ramune. Den er så populær. På TikTok, på YouTube, overalt, så er den her sykt populær. Men det er ingen som skjønner hva den smaker. Det er ingen som vet hva den smaker. Greia er det at det er en kule oppi her, som du da kakker ned, og så... Så kan du drikke den fra deg. Og jeg skjønte jo ikke det første gang når jeg hadde ASMR, så skjønte jeg ikke at jeg måtte ta den greia rundt. Og det er det mange på TikTok som heller ikke skjønner, så du må ta av den greia rundt, sånn at det bare er den her igjen. Og så da... Tada! Og da er kula her. Jeg har ikke smakt den her først, så jeg vil bare prøve å smake den her. Hva? Jeg skjønner ikke hva den smaker. Jeg skjønner ikke hva det er for noe smak, men jeg har hørt noen si at det smaker julebrus, og det synes jeg så totalt ikke det gjør. Ikke julebrus i det hele tatt, men det smaker mer forfriskende og mer. Det smaker som en sånn blåbær-aktig. Det står japansk karbonert brus, Kimura Ganzo Ramune Bara EU. Det er på en måte en sprite, bare ikke med sitron. Det er med et en annen frukt. Den var sykt, sykt, sykt god. It's something crazy about you, I just feel it, you know? Så jeg kommer til å gi denne her ternekast 6, for jeg likte den veldig godt. Eller kanskje 5, for den var ikke sånn, wow, det her må jeg kjøpe hver dag. Det var ikke sånn Red Bull-nivå, liksom, men det er, ja, en 5. Det er noe sjukt spesielt med det, altså. Denne. Mixed, ja, det er den spicy Korean chicken biscuit stickers. Den her er jeg gira på, for jeg elsker spicy mat. Så det er bare masse sånne små pinner. Pinner. Det lukter nudler. Ok. Jeg kjenner ikke at den er spicy enda, men den smaker mye, det er mye smak. Den smaker mer barbecue enn det smaker kylling, på en måte. Jeg vet hva det smaker. Det smaker saltstenger med den smaken, sånn chicken barbecue opplegg. What the fuck, that's crazy. Det smaker et eller annet fisk oppi her også, ass. Men den er sånn der, du har bare lyst til å spise mer og mer. Og nå kjenner jeg at den er spicy når jeg spiser et par. Den har sånn ettersmak på noen sånn fiskeopplegg. Den var god, men ettersmaken var litt sånn fishy. Stanky fishy. Åja, fordi det er fiskesaus oppi her. Så jeg likte at den var spicy. Og jeg likte at det var mye smak, men fiskesausen det ødela litt, ass. Så nei takk. Vi tar den her først. Jeg har sett de her også på TikTok. Åh, det lukter sånn barnelipglosser. Masse forskjellig gelé på pinne. Jeg tenker vi smaker en fra hver, uansett. Ok, det første her er... This is hard. Ja, ok, den rosa i hvert fall. Sånn. Smaker ikke så mye, smaker ekstremt. Altså den lille smaken som er der er ekstremt sånn, hvertfall fake smak. Med sukker og sånt, men vi fortsetter vi og smaker videre. Ok, grønn. Ja, det er vel noen eplegreier. Det som er gøy er at jeg har ikke noe imot gelé-konsistens, jeg elsker det. Men det som er gøy er at du liksom, du gjør sånn, og så... Og så er hele inni munnen. Det blir liksom mer gøy å spise det fordi det er så gøy. Ok, vi kan ikke smake på alle, for jeg synes det smaker ganske likt. Men min favorittsmak i godteri som regel er grape. Så vi må smake på den her, fordi det er sånn barndomslukt med sånn godteri-grape. Jep, den smaker akkurat som den lipglossen jeg hadde i hverdagen, altså. Det er ekstremt lite smak på de her. Veldig lite smak, for jeg tror det egentlig er ment for barn, og barn ikke skal ha så mye smak, jeg vet faen. Utenom det så er det et veldig gøy konsept. Jeg elsker at man bare kan suge opp en jelly, liksom. Så på grunn av det så er det mye mer gøy, men det smaker ikke godt. Men jeg synes sånt her er gøy, så den får en 4 av meg. Bare fordi at it's fun, you know. Tenker jeg vi kan smake på sjøgress. Det er seriøst bare sjøgress. Jeg vet at det er mange som liker det her, så jeg tenker, why not? Jeg har aldri smakt på sjøgress før, så ja, det er en plate med sjøgress. Sjøgress, sjøgress. Åh. Det smaker veldig tang, eller fisk, eller sjø. Men jeg liker det. Ja, vet du hva? Dette er jo godt. Jeg ble veldig overrasket, fordi jeg tror ikke jeg hadde sittet til vanlig, bare jeg knasket meg sjøgress, men det smaker liksom sushi. Litt tørka fisk, litt sjø, litt sjøstjerne, litt tang. Ja, du skjønner. Det er litt ekkelt, men du må bare tenke at det...
Sjøen er sunt. Tenker du positivt på det, smaker det bedre. Så tenk at det er liksom plate med sjøgress som har blitt salta og tørka og holdt på med og... Det var veldig crispy, og det var deilig. Jeg synes egentlig, den skal få en 4 av meg den nå, fordi den var ikke så gærlig. Så gærlig liksom. Nå tror jeg vi må over på Gucci'en her. Nei, mochi. Mochi, mochi, Gucci, mochi. Så det green tea. Hvis ikke du har smakt mochi is, så er det sånn deig rundt. Og så er det is inni, så jeg vet ikke. Dette må jo være noe crazy. Ok, hva er det her? Det kommer i en sånn her pakning. Sykt. Siden han i butikken var så glad i det, så håper jeg det har gått. Så den kommer i en sånn bitteliten, sånn som en cupcake. Vet ikke helt om jeg likte grønn tesmaken. Her. Nei. Det her var absolutt ikke noe for meg. Det var veldig deigete, veldig rar smak. For søtt og deigete og... Det gidder jeg ikke. Den får to av meg. For den var ikke så jævlig at jeg kunne spyd, men det er ikke noe jeg hadde kjøpt hjem, for å si det sånn. Da skal vi smake på denne softdrinken, som er Genki Ramune. Orange, står det at. Ja. Da får vi Pepsi Zero opp igjen. Ai! Ai! Fuck, ass. Altså. Hvertfall, den er åpen, og nå skal vi smake på den. Dette smaker, har det smakt Cinco, er det den heter, den der orange brusen? Det smaker litt Cinco, liksom. Cinco, eller det smaker liksom som en appelsinbrus, bare litt mindre smak. Men den her får en 3. Konseptet er fortsatt veldig gøy, det er derfor det er morsomt å drikke den. Fordi flaska er dritkul, og den her er glass, noe som er veldig bra og sånt. Men smaken var ikke så god, for å være helt ærlig. Og nå er vi oppe på siste smakelige ting, og det er de her. Altså, jeg elsker jo sånt her, vet du. Pina colada! Ok, så her har vi noen forskjellige. Tenker at jeg tror ikke vi smaker på alle, men vi kan smake på de favorittsmakene mine. Så her har vi i hvert fall, hva heter de igjen? Lutsjibær? Lutsjibær? Ved grape. Jeg elsker grape, og det vi kan smake på. Grape, pineapple og litchi. Altså, jeg har ekstremt høye forhåpninger til det her, fordi at jeg elsker gelé. Så hvis ikke det her smaker noe mye, da blir jeg sur. Så her er litchi. Lutsjibær. Åh! Det renner jo ut. Dette smaker absolutt som frukta, eller som frukten, den frukten den skal være. Fordi dette smaker akkurat som litchibær. Men det er veldig, men jeg liker liksom... Jeg skal si litchibær er ikke min favorittsmak heller, så jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal gi den da. Så la oss gå over på pineapple, og se om den smaker bedre. Her er det biter oppi. Hvis jeg tar ut den, så er det en sånn firkantet bit oppi der. Hørs en rasebil. Jeg liker konseptet med gelé, for jeg elsker gelé, eller jello, eller hva du vil kalle det, men de smaker absolutt mer enn de her, men det smaker fortsatt ikke så mye av det. Så nå tenker jeg vi prøver på den siste en, og det skal være grape, og det er min favorittsmak noen gang, som sagt. Hvis ikke den her gir meg en bra opplevelse, så er den ikke verdt det. Her er det også noen biter oppi, hvorfor skal det være biter? Åh, fy faen, godterismak av drua er så barndom. Jeg hadde en sånn lilla lipgloss når jeg var liten, og jeg har lukta, altså når jeg lukter den lukta her, så bare drar den opp barndommen på nytt, og det er så sykt. Åh, fy, jeg elsker den smaken. Det er så syntetisk, var det jeg skulle sies da. Det er godt. Det er biter i den her også. Jeg tror det er bare sånn jello, sånn som gelébjørner, nei, vingummi liksom. Jeg tror det er det som er. Dette var helt klart min favoritt, bare fordi at jeg elsker selve smaken av den. Det er ikke noe særlig smak, egentlig. Det er det som er. Altså, jeg elsker smaken av grape, men det er ikke så mye smak oppi der. Så det skuffet meg litt. Hun hadde ganske stor forhåpning. Ja, ja. Men vi har en ting igjen som jeg kan smake på, og det er en juice, tror jeg det er. Litchi, med litchi-smak. Det skal bare være litchi oppi her. Den var god, for det smaker at det ekte bæret, og så smaker det søtt. Fordi litchibær kan de, ikke alltid de er søte. Fordi, ja, spørs jo da, hvor mye de har blitt modne og sånn. Men den her var god, den var sånn søt og syrlig, og litchi. Så jeg er veldig, den var veldig bra, den her. Det er sånn at man drar av skallet, og så er det en stein inni du ikke skal spise, og så bare tar du og spiser det
biteaktige rundt. Jeg tror egentlig vi er ferdige med å smake. Det er fiskechipsen min. Det skjønner jeg ikke. Hvor skal man ha fiskesaus oppi noe så digg? Den fiskeettersmaken er bare helt jævlig. Det er sånn, hæ? Hva er vitsen? We're done. Vi kan ikke sitte her og bable mer nå. Men hvis du likte videoen, og hvis du liker at jeg smaker på ting, jeg elsker personlig å se på at folk spiser ting, så må du legge igjen en thumbs up, og husk å abonnere på kanalen min, da blir jeg veldig glad. Jeg håper jo å nå 200 000 abonnenter i 2020, så om vi får til det. Så nå skal jeg bare sikkert spise mye av det her, og så snakkes vi egentlig i min neste video. Ha det bra!